Høylands Televisjon omhandler tanker i tiden, om politiske og samfunnsmessige forhold, og om hvilke utfordringer verden, Europa og først og fremst Norge vil stå overfor i dette 100 år. Høylands Televisjon, som vises på YouTube-kanalen Hahel, drives ene og alene av Håkon Høylands, som ene og alene er ansvarlig for innholdet. For mange videoer på kanalen finner en diverse annonser, siden jeg bruker mange hundre timer i året på å lage disse videoene uten kompensasjon og økonomisk støtte fra noen, synes jeg ikke at det er urimelig å kunne oppnå noen til noen svært beskjedne annonserinntekter.